Ja, velkommen hit begge to. Tusen takk. Det er ja, gitt at dere har kommet til en ekteskapsrådgiver, så formoder jeg at dere har et ganske råttent ekteskap. Nei. Å, ikke det? Nei, vi har lyst til å gifte oss. Ja vel, ja, men så ta så og gå og gifte dere da, så kan dere komme tilbake hit om et halvt år når dere har begynt å hate hverandre. Det er jo det jeg lever av for. Men han er homo. Hva? Ja, altså, jeg er homo. Ja, jeg skjønte jo det da. Hva, kan du se det på meg, eller? Han er skaphomse. Ja, altså, det var ikke det jeg mente. Altså, jeg mente at det er klart at det er han som er homo, hvis det er noen som er homo i dette rommet. Altså, du kan jo ikke være homo, frøken. Nei, men du kan være homo. Ikke sant, Robert, at han kunne ha vært en fin homo? Han kunne vært en kjempeflott homo. Ja, men altså, for pokker, dette her er jo ikke noe for bare en sånn homoklubb. Kom til saken. Men det her kunne jo godt vært en homoklubb. Det er det to homoer i et rom, så er det homoklubb med en gang. Ja, men jeg er ikke homo. Nei vel da, jeg skjønner ikke at dette er noe bråk og så mye om, altså. Det er jo mange som ikke er homo. Du, ærlig talt, vi er ikke kommet hit for å høre om din seksuelle legning, altså. Vi er kommet hit for å snakke om problemet vårt, vi. Det er sikkert veldig mange andre som er mye mer interessert i problemet vårt enn det du er tydeligvis. Kom, Rigmor, så går du over. Ok. Sitt ned da, så slapp av dette problemet. Hva er det for noe da? Men det har jo Robert sagt allerede. Oh. Vi vil gjerne gifte oss, men så er han homo. Ja, altså, jeg er homo. Jeg var skaphomse, men nå har jeg stått frem. Jaha. Ja, jeg sto frem på Ullevål i landskampen mellom Norge og Nederland i pausen. Vi vil så gjerne gifte oss begge to. Men så er det jo det at homofile ikke har lov til å gifte seg før det er vedtatt av Stortinget. Og det kan jo ta tid. Ja, men altså, det gjelder jo ekteskap mellom to homofile. Men altså, du er jo ikke homofil, frøken, så da skjønner jeg ærlig talt ikke at det kan være jo noe... Jeg er heterofil. Ja, det er jeg som er homo. Ja, altså, du er homo, men hun da? Men Robert vil så gjerne være dama. Ja, og etter at jeg sto fram, så er det blitt mer og mer klart for meg at det er jeg som må være dama i forholdet, og det føler jeg sterkere og sterkere for hver eneste dag, altså. Ja, men altså, men hun... Ja. Rigmor, ja. Hun er jo en nydelig kvinne. Er det ikke best at hun fortsetter som dame, da? Ja, men du, vi er blitt enige om at jeg skal få være dame, så ikke prøv da, altså. Ja, men altså... Hvis Robert skifter kjønn og blir dame, så blir vi to damer som gifter oss, og det er ikke lov. Nei. Så derfor så lurer vi på om jeg burde skifte kjønn også og bli mann. Ja. Men så er det at jeg er heterofil. Jeg liker menn. Ja, og hvis hun som liker menn skifter kjønn og blir til mann, Så blir jo også hun homo, og når jeg i mellomtiden har blitt dame, så frykter jeg at hun, eller ja, han blir jo da, skal miste interessen for meg som kvinne og begynne å fly på homoklubber i stedet. Det kan jo bli et fryktelig sjokk for Robert hvis han som godtroende kjærlig husmor plutselig oppdager at ektemannen hans er blitt homofil. Ja, og det ville jo være grusomt for barna, ikke sant? Ja, det har dere barn. Det er jo gære. Kan jeg ikke sette barn til verden før vi har fått ryddet opp i kjønnskampen og fordelt kjønnene rettferdig mellom oss? Men vi vil gjerne ha barn. Ja, herregud, jeg reiser over til statene og får operert inn et befruktet egg i stumpen. Men vi ble jo enige om å bruke mine egg. Jo, men jeg skal jo overta dine eggstokker. Du kan jo bli med over til statene, og så får du sæd fra meg. Ikke sant? Som du vil frukte meg med når jeg har fått dine eggstokker montert. Men burde ikke jeg ha mine egne sædceller? Ja, men mine sædceller blir jo dine sædceller. Ja, men hvis jeg skal gi bort mine eggstokker i bytte for dine sædceller, så burde jeg ha hatt noe imellom. Vi må bytte likt. Ja, men du får jo bilen, barbersakene og alt brennevinene. Og jeg vasker de sure sokkene og underbuksene dine. Jeg sender barna på skolen, jeg holder huset rent. Jeg stryker skjortene dine, jeg lager mat, jeg holder haven i orden, jeg lufter bikkja, og jeg må ligge og skreve for deg hver jævla lørdag kveld når du er full og kommer hjem og driver og tviholder på de der helvetes eggstokkene dine. Altså, det finnes da vel på faen nok eggstokker her i verden, vel? Alt man trenger er noen egg, et par stokker, så skal du se på faen som kan fikse eggstokker her, altså.